Heisan og hoppsan igjen, folkens, ute på dette flotte internett og dette nydelige landet vi kaller Norge. Ting har jo absolutt skjedd veldig fort i løpet av veldig kort tid. Som kanskje ikke alle har fått med seg, men som VG viste så vidt et klipp av på Level Up sin sesongpremiere i dag. Så er det jo da valgt ut et par stykker som har fått da jobben som spillanmelder for Level Up på... Deriblant dem så var jo jeg en av de, og det... Yes. Det er fantastisk. Og dere er jo også da altså så sinnssykt søte. Folk er så snille og kommer med så vilt mange fine kommentarer, og det er jo ikke rart det man har lyst til å drive på som man gjør. Folk har jo vist en voldsom interesse for... søknadsvideoen, og generelle oppfatningen er at det her er noe dere vil se, og det betyr sinnssykt mye. Så tusen hjertelig takk alle sammen, det er bare... Det er visse forandringer da, kan man jo si, for dagens virke og hva som kommer til å skje med kanalen fremover. Jeg tenkte det var greit å bare lufte litt sånn. Jeg har jo da blitt ansatt som freelancer. Spillanmelder for Level Up. Og da kommer jeg jo til å få oppdrag etter hvert om å anmelde opp til flere spill. Men jeg skal jo prøve å holde liv i kanalen også på siden av, fordi det har jo blitt en voldsom vokst på den nå i løpet av veldig kort tid, så det... Hvis jeg ikke opprettholder dette nå, så... Russell & Bash vil fortsette på et relativt ukentlig spektrum. Neste episode blir enten lastet opp i løpet av dagen, eller en av de nærmeste dagene. Så vil jeg vel egentlig bare si tusen takk for all positiv tilbakemelding. Det er så utrolig kult å se så mange folk bare være genuint koselige og søte. Dette er skryt jeg ikke er vant til, så dere må unnskylde om jeg... Om jeg virker litt sjokka her, for det er egentlig det jeg er. For endelig håper at fremtidige spillanmeldelser vil falle i smak, og at dere ikke angrer på at dere syntes at jeg kunne være en god kandidat for... Tiden vil nå vise, men jeg skal nå gjøre mitt aller ytterste for å skape kvalitet, så... ja. Vi får se hva fremtiden bringer. 2014 blir i hvert fall et sinnssykt spennende år.